kult, da. Trenger man. Det helt klart, nå til dags. Jævlig kult, da. Nå har vi i hvert fall et par offentlige kjendiser og helter, og det jo Kari Jakkesson og Svein og slik, da. Og så har vi alle de der navnløse hverdagsheltene, som Kevin og en hel gjeng til. Det ganske mange, skjønner jeg. Så Svein og Kari, dere ikke alene. Det ikke det. Vi skal ta den. Nei, det ikke noe grønt for oss. Når du blir kastet ut av det gode selskapet, da finner du det noe bedre selskap. Da finner du de kule, og de kule finner der. Og sånn er det. Det ganske kult å bare stupe ut i det. Det sikkert flere som har lyst, men det så mange som ikke tror. Det så mange som er så feige. Uff. Nå. Ser man hva som skjer? De tøffe begynner å sitte der. Svein, det kul. Du får komme på besøk til plassen og ikke bo i Nordland. Der skal jeg bo og leie meg. Så er det jo kul, altså, en som bare møter meg på sparket sånn. De fleste vil jo holde flere hundre tusen kilometers avstand til Huledama. Bare gjør som Svein og Kevin, pust, frist. Ikke husk munnen, betal ikke gjøre det. Ikke høre på propaganda overalt, ikke gjør det. Husk å puste fritt overalt, folkens. Husk å puste fritt. Ikke høre på det der. Det sånn statlig skrekkpropaganda. Det sånn bæ-propaganda. Propaganda. Det må være Svein. Skal vi begynne? Hei, ja! Wow, for en lovmin, hei! Hallo! Ja, wow! Så mor! Møtte du? Ja. Og med kamera. Jeg har med kamera, vet du. Hallo, hallo, hallo. Hei, hei. Jeg skal ikke legge ut noen ting for å være godkjenne, da. Men jeg på YouTube, vet du. Et intervju på YouTube verdiløst. Og den nettsiden der også helt verdiløst, anonym og helt blåst for vitenskap. Du tydeligvis allergisk mot begrepet kildekritikk. Ja, det herlig det. Jeg gidder ikke å diskutere med deg mer. Du fullstendig uten evne til å tenke rasjonelt. Gjør faen hva du vil og ha et godt liv. Skrev min egen... Det ble for langt for meg som hadde ADHD. Men hvem var det som hadde skrevet det? Det var en lege. Det var en lege. Og hvem var det han skrev til? Til meg. Og så svarer han. Ja, ja. Jeg har også lest meg opp, skjønner at oligarkiet er her. All motstand mot, mot både stat og, og uttalelse nå, så er du gær. Altså, da er du konspirasjonsteoretik. Ja. Uansett. Altså, jeg har vært Norges største harri på sydentur sammen med... Så, altså, hei, her kommer vi! Jeg har vært altså prøvd, forsøkt, gjort en sånn rar, håpløs person som ikke skjønner noen ting. Og så var jeg plutselig i 2019 Norges mest filosofiske, myke mann, som hadde skjønt hvordan du skulle løsrive deg fra pappaen din, som var autoritær. Ja, og nå er jeg igjen konspirasjonsteoretiker, som er da håpløs og gal og mistet fatning. Altså, nei. Når jeg var på demonstrasjonen, så var det rett og slett for magefølelse. Altså, selvfølgelig litt grann hadde jeg fulgt med, men i hovedsak, magefølelse, og at jeg ser på de psykologiske reaksjonene på ting. Altså, det er jo bare å gjenkjenne psykopaten. Alt, det er så enkelt, egentlig. Det er dem som har vært i forhold, eller har hørt hvordan mennesker som er i psykopatens klør har det, så er det helt identisk. Det er bare at nå er det myndigheter og samfunn som er psykopat. Det er veldig enkelt. Det er truslene. Du blir sett på som rar, og det er ingen som tror det. Har du oppfatninger som er utenfor det som er mainstream, så blir Da er du ekstrem, og du er rasist, det kommer også, ikke sant? Da skal du knuses, ja. Så... Nå er Svein i knuseren. Ja. Du er i knuseren. Ja, jeg vet det. Er det, så, det er omtrent som julen. Det kiler litt, eller? Det er julen, vet du, man begynner å knuse. Det er nøtteknekker. Nå blir det med å knekke, ja. Ja, ja. Men jeg, faen meg, nøtt å knekke også, da. Det er den nøtta som ingen... Alle, åh, nei, ja. Faen, jeg har ikke noe bedre nøtteknekker. Nå er vi på vei inn til Stortinget. Der er det en ny demonstrasjon i dag. Jeg er ikke noen sånn særlig demonstrasjonsgreier. Jeg kom egentlig bare på grunn av deg, Svein. Jeg har jo visst om deg i mange år, men jeg har jo ikke vært, jeg har jo ikke hatt TV siden 2008. Jeg har vært hulebord de siste 7 årene, så jeg liksom... Fy faen, bor i hulebord, det er helt utrolig. Egentlig der jeg har vært, har jeg likt meg veldig godt, og Gran Canaria har jeg vært mest, og...
Spesielt var det moro når vi spilte inn Kongen av Amerika, for det gjorde vi på Pleiadel Ingles. Men så leste jeg en kommentar som du hadde gitt en annen I går, før jeg tok kontakt med. Ja. Og den kommentaren synes jeg var så fin og kul, og så bare kikket jeg inn på siden din. Og den første vennen som jeg så du hadde på venstre side var sønnen min. Var det det? Jeg har jo sagt til barna mine I alle år at Norge, systemet I Norge dritfarlig. Og det jo en grunn til at jeg ble I huleboer også. Når systemet angriper deg, og du ikke blir gitt en nubbsjans, ja. Så kan man fort ende opp som huleboer eller en... Ja. Men du trives, eller? Jeg trives. Jeg dronninga av Plaza de la Cueva, Barranco de Balito. Så den der kongetitteren din må liksom, vi må liksom justere litt. Vi må ridder, kong ridder. Ja, abdisert. Ikke sant? Jeg kan bare si at ok, du kan få sånn ridder av steinbordet. Den ganske høy, den titteren der, altså. Ja, ikke sant? Du snakker om Norge, fordi at nå jo Norge dømt I den europeiske menneskerettighetsdomstol flere ganger på barnevernssaker, og det, sakene står I kø. Ja, jeg ikke en av de som har saken min der, da, men Nei. Jeg en av de som har hatt med barnevern I ørene siden jeg var drittunge. Ja. Og de har jo sendt politi på meg siden jeg var drittunge. Ja, så jeg har jo liksom lang trening å si nei, da. Man må lære å si nei, vet du ikke sant? Jeg lærte å si nei til å putte ting I nesa da jeg var liten. Og så lærte jeg også, faen mer, jeg lærte å putte, si nei til sprøyter med ukjent innhold, liksom. Ja. Og nå det liksom, bare gjør det, liksom. Gi etter for gruppepresse, folkens. Hva skjedde, liksom? All sunn fornuft og logikk bare blåst bort. Ja, altså... Nå jo resultatet av mange generasjoner med hjernevask, da. Ja, men så du det jeg skrev I dag? Jeg skrev... Bare så slo det ned I hodet på meg. Når jeg føler meg mer... Altså, nærmere sunn fornuft har jeg aldri følt meg. Nei. Ja, da jeg plutselig konspirasjonsteori. Ja. Jeg har faktisk... Jeg vet jo Tom. Ja, det, Tom vet jo det. Ja, ja, ja. Jeg har nesten ikke le... Altså, jeg vet nesten ingenting om konspirasjoner, jeg. At Svein skulle bli stemplet som en konspi, det ja, skjønner ikke jeg I det hele tatt. Nei. Men ok. Og da det spørsmålet da. Hvem og det som definerer hva som konspirasjonsteorier? Nå det faktisk... helt håpløst. Vet du hva, jeg blir angrepet nå mest for nesten, at jeg bruker kjærlighet I mange setninger. Godhet og kjærlighet, skriver jeg en del. Og du, de snakker bare om godhet og kjærlighet. Det helt jævlig! Og så tenker jeg, men faen, nå jeg midt, jeg bruker kjærlighet, for jeg tror vi trenger det nå. Altså, det jo nå vi virkelig trenger å bry oss, og så blir jeg hånet. Først blir jeg hånet for at jeg ikke bryr meg om, altså, for at jeg ikke har kjærlighet for dem som dør nå. Og så blir jeg hånda for at jeg skriver om kjærlighet, at vi trenger... Altså, det går ikke an å tilfredsstille disse gjerningene her, altså. Det helt umulig, og det liksom bare å gi opp, og så det bare å prøve å holde tunga rett I munnen, og så det bare å prøve å holde følelsesregisteret intakt, og så det rett og slett bare å tenke at, herregud, vi viser I hvert fall at denne ytringsfriheten fullstendig parkert. Nei, nå det samfunnet går mer og mer mot et oligarki, altså det bare en stemme. Jeg vet ikke hva de engang, jeg vet ikke hva de engang! Nei, ikke sant? jeg har hørt om det nå da, men jeg vet ikke hva det enda. Ikke sant, jeg vet ikke hva disse tingene jeg ble beskyldt for å være, jeg vet ikke hva det engang! For rundt 30 år siden så tenkte jeg at forbudet mot cannabis, det vel den største konspirasjonen. Helt til jeg fant ut at havet I sannhet vannrett. Så langt går løgnen. Og jeg bare må si at det kult å måtte introdusere dette for deg. Du skal få tid på deg, men det handler om logikk dette her også. Ja, ja. Men det som trøsten din da, det at selv når jeg var 14-15 år, altså la oss si, når jeg var 14-15 år så ville jeg valgt deg. Når jeg var 25 ville jeg valgt deg. Når jeg var 35 ville jeg valgt deg. Og når jeg er 60 så ville jeg valgt deg. Så jeg har aldri vært I tvil om hvem jeg ville valgt hvis jeg skulle hørt på hvem det som har rett. Det har jeg aldri vært I tvil om. Det bare at jeg... Nei, men det sant. Fordi at det... Poenget at jeg alltid visst at de menneskene som gjør noe annerledes, de har som regel mye mer peiling enn de som går I dress og slips og gjør som alle andre. Det sier seg egentlig selv. Du har jo helt rett I seg, fordi at de som skiller seg ut og går utenfor boksen, det kan være I en eller annen retning. Ja. Altså, vi har jo hatt våre fighter opp gjennom tiden og vært uenige på ting. Vi har vel til og med blokkert hverandre, vi! Men folk må gjerne skille seg ut I en eller annen retning. Jeg synes det dritkult. Poenget for meg så det poenget sånn. Når du snakker til mennesker nå om noe som det så stor tvil om bleie, nei, om da munnbind heter det.
om munnbind er negativt eller positivt eller sånn, egentlig ikke noe effekt I hele tatt. Når det helt altså delte meninger så det helt fantastisk at det kan bli så mye hat. Skjønner du? Altså, det ingenting som henger på greip når det faktisk en frarøvelse av, av et, hva skal vi si, et uttrykk som, som et fritt menneske, da. Og så det så stor tvil. Det jo ingen som kan si til meg med sånn tyngde og si, jo, det hjelper veldig. Det ingen. Altså, ja, men det I hvert fall tvil her. Ja, og så skjønner du det. Det I hvert fall så logisk. Dette jo ren logikk. For det jo ikke logisk at de hater en person som uenig med noe som alle egentlig ikke vet noen ting om. Nei, for det som Og så synes jeg noen enkel, man må ofte gå litt sånn enkelte vei, så det et sunnhetstegn at alt må båssettes? Det et sunnhetstegn eller ikke? Legene redd for jobben sin. Ja, leger nå, de får ikke lov å praktisere hvis de ikke vaksinerer seg. Da det ikke fritt vaksinevalg I Norge lenger. Fordi at du kan kalle deg hva du vil, at, men når du mister levebrødet ditt på grunn av dette her, da det tvungen vaksinering. Jeg kaller det. Da det bare å slutte å være feige folk. Det ikke noe annet å gjøre. Bare slutte å være feige. La dem true med å gi deg bøter og gi deg I fengsel og ta barna dine. Altså, vet du hva? Jeg har gått innom alle de der truslene og alt det der I 18 år. Kom igjen da. Kom igjen da. Bring it on, sier jeg. Bring it on. Så kan vi alle bli huleboere på Gran Canaria. Det hadde vært en veldig bra sånn eksempelets makt da. At kongen av Mallorca bor I hule. Du som du veldig kjent her I Oslo? Jeg? Vet du hvor du har du parkert her inne før? Ja, jeg skal på Ibsenhuset. Jeg har kjøpt mye dop her, vet du. Jeg vet jo hvor jeg skal kjøpe det. Neida, det går nok bra. Ja, dette her ble en spesiell road trip I dag også. Jeg kan dukke på 8 måneder, jeg. Å, gud, bakhånden her. Har du gøy? Ok, ja, det bra. Måneder. Såpass. 8 måneder. Ja, det imponerende. Ja. Skulle du til Ibsenhus? Ja, den til venstre her. Vi har jo hatt det dritgøy vi nå. Vi har nesten brukt opp all energien. Ja. Det blir spennende å se hvor mye media som skal drive oss og fly opp med mikrofoner opp I trynet på meg nå igjen, da. Ja, Kamer var jo den første nå I dag, da. Ingen kommentar. Jeg var jo den første I dag, kanskje. Men jeg jo ikke den medien, da. Jeg bare meg selv. Jeg den utskjelte huleboeren. Ja. Så folk sier bare gå inn I hula di, gjør det. Bare lag smykker du, Marianne. Ikke si noe, ikke gjør noe, bare sitt der. Hvordan har du innredet den hula di? Ja, det kommer på Caveman History. Jeg sendte deg lenken til han, så fy faen, det tar tid her. Altså. Det var jo en råhule på 2x2 meter, som jeg bare fant når jeg ikke hadde noe sted å bo. Ja. Og så tenkte jeg at det der, det lå... Du tøff, altså, jeg sitter her. Ja, det må jeg si, at du bor I hula. Ja. Hvor lenge har du bodd I hula? Ja, altså, uansett hvordan du snøp på det. Du kan si hva faen du vil, men det å ta et så fundamentalt valg, det faen meg tøff.